Stavangers store helt Peter IJ. Nigerianeren latterliggjør Brann og skyter Viking til ny tippeligakontrakt nærmest på egen hånd. Showet starter etter en halvtime. 1-0 til Viking i skjebnekampen. Utviklingen i de andre kampene gjør at Viking må vinne stort for å kare seg opp på trygg grunn. Peter IJ viser vei for nervedirrende Sirdisar. 2-0 til pause. I andre omgang klumser Håkon Oppdal og Kristian Ørn Sigurdsson det til for sølvklare Brann. Sjølmål og 3-0 til Viking. Peter IJ fortsetter sitt redningsarbeide for den skakkjørte fotballstorheten. IJ sender Viking opp i 4-0-ledelse, før han avslutter sin heltedåd med sitt fjerde mål for kvelden. 5-0 til Viking betyr fortsatt tippeligaspill i Oljebyen. Vill jubel, en hel by i lettelse og ekstase etter at livets kamp er vunnet og plassen i tippeligaen redda på den mest dramatiske måten. Egil Østenstad, hvor mye betyr dette for Viking? Ja, det betyr alt. Alt. Hvordan har du det inne i deg nå? Nei, det er tomt, men veldig godt. Du er skikkelig rørt. Ja, det har vært et langt år, så det var godt. Endelig. Jeg har sagt lenge nå, det ble avgjort de siste fem årene, det ble det i dag, så det er segpining. Helt utrolig. Helt fantastisk. Nei, det var helt utrolig. Det var, altså, som jeg sier, kuppen alle ganger tre og gull ganger fire. Altså, for oss i alle fall, har det vært sånn. Helt fantastisk. Dette er noe av det illeste vi noen ganger har opplevd i Stavanger. Hva er beskjeden til Tom Nordli? Jeg må bli. Ja. Ja vel, Tom, det er kleinet. Han er nødt til å bli. Han er nødt til å bli. Du ser forskjellen. Ja! Men jeg tror ikke jeg skal ta noen emosjonelle beslutninger akkurat nå, for da tror jeg vi må ta et oppgjør med familien og alle de tingene jeg har nevnt før i media, og så får vi se. Det er familien.